Til Spania var så lekkert i sommer. Hva er det du gjør? Jeg var så rett i sommer. Jeg kunne føle seg rett da. Hei, Lilt. Jeg er øyde i hans. Og jeg skal ha til å gå i blodfrøen i år. Blodfrøen til om menneskekroppen og om tilværende. Tid færre og kjente folk nå. Og kjente folk, da man nok så vaksen. Og i min hovedheim så det øye tøyende at vi hokser åp. Det åpen i for øvelsehoksant. Som betrykk var at Gud skapte heimen, og som betrykk var at vi ikke. Kan jeg kanskje meg hva munnen er at heimen som trykk var, og som ikke trykk var? Bare trykk var, tog sannløkene var i landet. Vi har kommet til å lære om Darwin og hans avsteg. Og det som vi, det som jeg aldri ser av og verset, det er vi må lære om hvordan vi har utviklet oss om helt fra Apple. Har du kalt om det er nummer der? Ja, han er fint nok. Synes det er at hun sier det at du tipp og rappet på en Apple. Men jeg tror vi ser vi kommer fra Apple. Jeg tror vi god til å slette opp under bøylaturen. Altså, hvordan var det god til tiden? Hvordan kan du se han? Trygg fått lyssa om det som vågna verer, og samføring om det som ikke sass. Tror du ikke jeg snart vi møter i kvöld? Jeg vet ikke, ja. Er vi kaffe og kaka? Jørgen og Heimren en ussalig vogn. Dette her universum som bygger vi nå ikke noe som kommer halvdå. Akkurat solarskipene er ikke evig, det er klok og teg. Jeg døper hova om akkurat framtid som mennesker. Og Jesus sier at akkurat gjør, akkurat himmel skulle forgenka. Tals jo antje her evigt. Men så sier han vujer at åremøyne skulle alls ikke forgenka. Hvis du slipper djøksten om alt dette her, hvis du vil være avhaldande, så det bare djøksten om Jesus det henter. Jesus sier at veveren, sannlega ikke løyvet, det kommer antje til feiren utan djøksten om med. Jeg kommer til feiren som opphavet til alt, som alt ganger utfra endamalet, det mest tøtninga mikla som kan henta fyrir til som menneska. Det som tar skjer utanfyrir for gengjelega. Kristi bådskapen prøy simpel. Det at jeg som menneska æskilde fra Gud, et størst mess i munnar synd, og Jesus Gud elskar meg, og ønsker seg at meg er frelse. Og Jesus byr meg trygg for at han hever gjørst veien til fjære, viser en deg av Golgata og sin oppreis. Den ligger i hånda, renser meg og endnudger meg. Og han kattler meg at fylltja seg. Så han kan brøyda mitt liv og gjøre meg til nytt menneske. Så da alt gynnslig grunder her nirre, tar jeg færre vujer til noe nek større, nek bedre, noe som offer gynnslig. Du kan si ja til Jesu det og gjøre om ditt liv. Og han kommer inn og han gjør til nytt menneske. Og du får vann om at du har liv her av. Då heimen jag förgänker, ta fortsätt du att leva på en bättre steg. Vi tar först nu. Vi tar ett skönt bomma från heimen. Gott våld och välkomna till dessa ego tuindasändning. Amerikanska, Russland, Black Lives Matter är färdigt ut av Tamarant. Ett är första borgarkrutsch. Amerikanska presidenten Donald Trump har sett hela folk syna etter mødmannsfolkene. Det er nødvendig seg at EU har blandet seg på en leitje. Det er ikke lagt en måte jeg sier det på, men det ser ut til det å være tid i hemspartiet. Nå overvandet Russland har blandet seg på og forsvarer USA. Haldet til Kunheima følger stønger. Etter bo fra landsens myndelag. Bjørn, hva er man pappa? Det er sånn akkurat man. Barrel, god att vi har kommit. Så när du ber att du blir snäll på allt nu? Nej, men jag har bett ur. Jag var mött i det och människor tog sig säga det för att hända. Jesus säger himmel och djur skulle förgänka, men ormen ska sig förgänka. Jesus älskar det.
Han døyer fyrir mistjer okkara, og ein og hver som teker imot henne som herra, skal liv i himmelen sammen i honom, hans man ikke sorger. Kan jeg steg mot Jesse? Ja, skal bare be han komme under hjertet.